Okay, hai visto, no? 3, 2, hai tu. Ah, ok. Forse è tu potrei tra l'altro farlo adesso. Oi, nå er jeg sikker på sånn skikkelig sånn Harmful Shake-kamera og alt mulig. Har du originale? Altså, det starta med at jeg bare så rett fram og sånt, liksom. Så jeg tror det. Same. Se på han da. Det var flaks, Mark. Oi, ja, nå er jo kontrollene helt. Jeg skulle liksom snurre på L1, og så Ja. bare fikk jeg opp menyen. Ja, du får bare gjøre det beste ut av det. Jeg får heller bare være en plunger boy eller noe. Ja. Plunger boy, ja, Amy, oh, why me, bring me, why me, road. Oh, fuck me. Mark, you still have it, bro. Whoa, this is the X Games mode. I'm flashing light as It's an X Games, man. Oh, Minecraft, når du tar skade. Det skal jeg ta og kopiere ut, og så... Ja. Når du ikke kan snurre rundt, liksom, så. So close, no matter how far. Kai! Hva i Helsinki? Jeg bare sånn, ja, den her er jo lett å ta. Hva var det som skjedde der egentlig? Jeg trodde det var plassert med transportør til. Transportørt? Har noe sånt. Ikke transportert, altså. Transportørt. Wow, transportert da. My name is Transporter. Transport? Transformers, Transporter. Come on. Over. Oi. Oh no. Nei! Oh. Så er det en av kunden som bare kjører rett i mål, da. Oi, oi, oi. Hva du sa for noe da, kønt? Nei! Oho. Så var det greit da. Dragon Punch! Få tro det her! Oi. Rolf, leave it, yeah?
Hva som skjer da? I don't know. You're cunt, Mark, you're cunt. Using X Games mode. Freestyle. Freestyle. Jeg vet jo ikke hvordan jeg skal snu meg nå når jeg opp ned i lufta, liksom. Det dampinga med. Det var bare livet den der. Ja, vi har 24 skim på oss, Rolf. Nei. Nei. Nei, altså den greia gikk langt, og så bare stoppet den. Nei, kom igjen. Dritgod, Mark. Jeg bare sa, jeg bare, this is Rocket League, tenkte jeg når jeg skulle til å score, og så bare... Ja, jeg er med på en til, liksom. Vi slått av en nybegynner når det er season... En season 9 Grand Champ. Du slått av en nybegynner. Jeg kan skru på klinisk bryteren min, men det vil ingen, inkludert meg selv.